Trekking, spinning og brodering med tinntråd er det bare samene som har kunnet. Men selv blant dem holdt kunsten på å gå i glemmeboka da den ble erstattet av brodering med glassperler. Lengst holdt kunsten seg hos sørsamene både på svensk og norsk side. Og det er også blant dem at kunsten fikk sin renessanse i første halvdel av dette århundret. Tinntrådbroderi brukes først og fremst som dekor på tilbehøret til sør- og lulesamenes drakter, på bringekledene, beltene, beltevedhengene og veskene. Tinntrådbroderi har i tillegg fått nye anvendelsesområder som dekor på dagens bruksgjenstander som punger, armbånd, smykker og selskapsvesker. Marta Joma i Snåsa er en av dem som har tatt opp igjen den gamle tradisjonen med tinntrådarbeid. Først skal tinntråden trekkes, og til det trenger hun en trekkskive av reinhorn, med stadig mindre huller i, helt fra 1-2-3 mm i diameter og ned til 1/30 mm. Trekkskiva må pusses glatt, både med rasp og sandpapir, før hullene kan bores. De største hullene bores med en hånddrill, de minste med et fingerbor, ikke stort tykkere enn en fin synål. Trekkskiva blir slitt under trekkinga og må derfor stadig fornyes. Marta Joma sitter gjerne ved ovnen når hun trekker. Det er for at tinntråden skal holde seg myk. Hun begynner med en tråd, eller stang, som er en halv meter lang og omlag 2 mm tykk. Denne trekker hun gjennom det største hullet i trekkskiva. Og slik trekkes tinnet gjennom stadig mindre og mindre hull, helt til tråden har fått den ønskede tykkelse. Thank you.
Av den opprinnelige halvmeteren med tinn får hun 13-15 meter fin tinntråd. Ikke stort tykkere enn vanlig sytråd. Tidligere måtte samene støpe ung tinn for å få stang til trekkinga. Gråtreskfunnet i Piteå og Lappmark viser at samene allerede på 1000- og 1200-tallet kunne kunsten å dra tråd av tinn. På 1600-tallet kan vi slå fast at samene mestret denne teknikken, og tinntrådarbeider hadde en stor utbredelse. Når tråden har fått den ønskede tykkelse, skal den spinnes. Med hjelp av en håndtegn blir tinntråden tvunnet i tett spiral rundt en tråd. I eldre tider var denne tråden senetråd. I dag brukes en tykk bomullstråd, bjørnetråd. Martha har nå fått 3,5 meter ferdig spunnet tinntråd. Så kan selve broderingen ta til. Med nål og tråd og på skinn eller farget klede festes den spiralformede tinntråden i de forskjelligste mønstre. Mønstre som har nær tilknytning til den ornamentikken en kjenner fra annen samisk brukskunst.
Takket være Marta Jåma og flere andre er nå den gamle tinntrådbroderingskunsten kommet i hevd igjen. Og det er å håpe at flere vil holde den ved like, slik at den ikke igjen går i glemmeboka.